Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en helt ny video. I denne videoen her så tenkte jeg å vise dere litt sånn innkjøp fra den siste tiden. Det er ikke sånn alt for mye, men det er litt sånn småting fra her og der egentlig. Så jeg tenkte bare å vise dere hva jeg har kjøpt den siste tiden. La oss starte. Vi kan starte med på en måte det eldste. Jeg kjøpte meg et par med moonboots. De her kjøpte jeg på Tice. Jeg husker ikke hvor mye jeg betalte for de, om det var... Jeg husker ikke. Men jeg kjøpte i hvert fall Tice. Dette er svarte, lave moonboots. Jeg tenker de her blir veldig fine sånn når jeg skal til Trysil i påskeferien. Jeg synes de her er veldig fine. Jeg synes de er veldig fine når de er lave, for da på en måte kan jeg bruke de litt sånn... På en måte til hverdag også. De blir liksom ikke sånn veldig, veldig... store og mye. I tillegg er de veldig gode å gå i. Og jeg synes bare de her var veldig fine og enkle, så jeg kjøpte meg et par med moonboots. Jeg har også kjøpt meg litt mer fra Tice. Jeg kjøpte meg to t-skjorter. Den første, den ser sånn her ut, og den er fra Rag & Bone. Den er rett og slett bare hvit, og så står det Rag & Bone, og så er det liksom streket over med rødt, og så står det New York under. Jeg synes den her var veldig fin. Og så kjøpte jeg meg den t-skjorten her fra YSL. Og den har bare sånn vampyr-tenner på seg. Jeg synes den var veldig kul. Jeg gleder meg veldig mye til å bruke de to t-skjortene her. Jeg tror jeg betalte 1000 kroner for begge to. Og det jeg vil følge med, kjøpte de som sagt på Tice. Hvis dere har lyst til å følge meg på Tice, så heter jeg Marte H.J.E. Jeg har lagt ut litt ting nå i det siste. Det beste jeg kjøpte meg er igjen et par med sko. De her kjøpte jeg på Høyer, og det her er Akne sine nye sko. Jeg tror i hvert fall de her er nye. De ser sånn her ut, de er dritkule. Jeg sto mellom de her og et par som var sånn... litt sånn Superga-typ sko, sånn høye såler og sånne ting, men jeg synes de her var litt annerledes, litt kule. Så jeg kjøpte de her kostet 3,7, så det er ganske mye, men jeg synes de var veldig fine. Og ja, jeg har brukt de allerede masse, og jeg kommer til å bruke de masse nå fremover. Våren, sommeren, vinteren, høsten og alltid. Jeg er veldig fornøyd med de. Når jeg kjøpte de skoene, så var det 30%, jeg vet ikke, på mascaraer på Kicks. Så jeg gikk gjennom og kjøpte den her, fordi jeg tenkte, den er sikkert god. Det er Clinique sin High Impact Lash Elevating Mascara. Jeg husker at jeg hadde en mascara fra Clinique, jeg bare husker ikke hvilken, og jeg husker at jeg synes den var veldig god. Det er ikke den her. Den her synes jeg ikke var noe i det hele tatt. Den legger seg på øyelokkene, så jeg får masse sånn mascara-klumper og sånne ting der. Eller sånn mascara-rester. I tillegg til at det er umulig å fjerne, det er at jeg kjenner at jeg på en måte har et sånn lang mascara etter jeg har fjernet sminken på kvelden, noe som ikke er noe veldig deilig, og i tillegg hvis jeg på en måte får mascara-rester oppå der, så er det umulig å fjerne det med en gang, for det er veldig tørr. Gjør ikke vippene noe sånn veldig fin heller, synes det ser sånn edderkopp-aktig ut. Personlig så er ikke jeg noe glad i denne her, som dere sikkert skjønner, men det kan gjøre at det er noen andre som liker den, den passer bare ikke til mine vipper. En mascara som jeg liker derimot er den jeg kjøpte meg i går. Dette her er L'Oreal sin Paradise Ecstatic Mascara. Denne her har jeg allerede hatt en eller to av. Jeg synes denne her er supergod. Jeg har den på i dag. Den er kjempe, kjempe god. I masse volym, lengde, kjempesvart og legger seg egentlig alltid fint. Så den er jeg veldig fornøyd med. Kjøpte jeg da på Loco. Og på Loco så kjøpte jeg også dette her. Jeg tenkte å lage en egen video på det hvis det er interessant. Gjerne svar på en sånn meningsmåling her oppe. Men det her er sånn hair volume gummies, så det er sånne vitaminer som gir deg lengre hår og bedre hud. Ja, så fin hud og lengre hår. Her står det at det skal vedlikeholde et normalt hår. Så vi får se. Men bak så står det... Altså, jeg vet ikke hva det betyr, ja. At normalt, at det skal være vanlig, da. Så det var jo fint. Det tilfører næringsstoffer til hodebunnen, hårbunnen og hårsekken eller hårstråens rot, hvor håret dannes. Vi får se om det funker. Om det ser noen forskjell. Gjerne stem om dere vil se en video på det. Det har kostet sånn 160, et eller annet. Til slutt så har jeg en pakke ifra Junkyard, og den her var jeg hentet i dag. Det første jeg finner her er en hettegenser. Den her kjøpte jeg til kjæresten min. Jeg håper den passer. Den ser svart ut. Ok, den er mørkeblå, heldigvis. Han er ikke noe glad i svart. Jeg kjøpte en mørkeblå hettegenser. Jeg håper den blir fin. Den her er fra Ledo. Den her kjøpte jeg i størrelse medium, er jeg ganske sikker på. Ja, det gjorde jeg. Så jeg håper at den her passer. Den ser litt lang ut. Men det er egentlig ganske fint, for han er ganske lang. Hvis ikke så blir det en fin chilligenser til meg. Den ser i hvert fall sånn ut. Mørkeblå har hvite sånne snorer her, og ser veldig god og behagelig ut. Har det Ledo-merket her? Er det det som man sier det? Ledo? Ledox? Nei, Ledo. Ja, ok. Er det noe jeg har nok av, så er det solbriller.
Hva kjøper jeg meg? Solbriller. De her var i hvert fall veldig fine. De fra merket Quay. Fra Quay. I Australia, og det i samarbeid med Desi Perkins. Jeg synes de har vært utrolig kule. De her litt sånn oversized, og de har en ny sånn pakning på de her. Jeg vet ikke om det på alle de andre brillene også, men vanligvis har de på en måte en sånn pose. Men den her var litt søt den også, sånn gjennomsiktig. De har sånn typ ombre effekt, og så de som sagt ganske oversized. Sånn ser de ut. De var egentlig veldig kule. Jeg likte veldig godt at de på en måte hadde den effekten sånn at man liksom ser på en måte gjennom her. Her er det jo vanlig gjennomsiktig glass på en måte. Det var egentlig bare dritkult. Det var litt annerledes på en måte. Jeg har jo et par med solbriller som bare er helt svarte. Herregud, de var kule. Jeg tror de her finnes i forskjellige størrelser og sånne ting også. Jeg tror de har de i mindre størrelser også. Men jeg vet ikke om de har de inne på Junkyard sine nettsider. Men det her i hvert fall de der high-key solbrillene, og så er det bare en type fasong av de på det, eller type ombre-effekt av de, om det ga mening. Neste jeg kjøpte meg en settingspray. Den her fra Makeup Revolution. Jeg håper den her er god. Det deres Pro Fix Illuminating Fixing Spray. Jeg trengte en ny settingspray, så jeg tenkte at det var greit. Den var veldig billig. Tror den kostet 100 kroner eller noe sånt. Og så kjøpte jeg meg fra, også Makeup Revolution, deres Brow Pomade. Fordi jeg har en sånn der brynskrøy fra Makeup Mecca, som sånn, ja, sånn krukke, perfect brow, et eller annet. Pomade. Og jeg synes den veldig, veldig god, men jeg har liksom lyst til å ha litt flere brynsprodukter å bytte mellom. Fordi det blir litt sånn kjedelig lengden på en måte. I dag så har jeg brukt sånn penn, men også fra Makeup Mecca. Her kjøpte jeg fargen Soft Brown, så jeg håper at fargen ok. Jeg følte med en sånn liten kost, som egentlig veldig greit. Jeg følte med en sånn som sånn på den siden, også en sånn på den siden. Skrå og rund på den siden, liksom. Og sånn her ser den ut. Fargen ser egentlig helt grei ut. Den ser ut som den kommer til å passe ganske bra. Så jeg bare håper at den her legger seg fint på bryna, og lett å jobbe med. Er det noe jeg nok av, så er det solbriller og sko. Så da kjøper man seg enda et par med sko. Dette her Superga-sko, det har jeg ikke. Så da var det greit. Jeg kjøpte helt svarte. De høye, og så er de helt svarte. Jeg sto litt mellom de her og de hvite, men så har jeg ganske mange hvite par sko. Tenkte de her blir veldig kule. Så jeg håper at de passer egentlig. Vi kan prøve. Ok, så nå lissene sånn langt ned, men de passer i hvert fall i lengden, så det er jo veldig greit. Og så kan jeg bare knytte de på. Jeg håper i hvert fall at jeg likte videoen. Hvis dere vil det, husk å gi videoen en tommel opp, og husk å bruke rabattkoden min fra Junkyard. Da blir jeg veldig, veldig glad. Som sagt, håper dere likte videoen. Følg med i neste video, da blir jeg veldig glad. Og så snakkes vi senere. Ha det!